Det å være lege handler om lange vakter, men også om å tilegne seg ny kunnskap. Leger deltar på kurs, veiledningsgrupper, møter og andre aktiviteter. Men påmelding og kursmateriale kan ligge mange steder. E-poster, internett, sosiale medier. Det tar tid å lete fram, og det vanskelig å holde oversikt. Og hvor kan man diskutere fag trygt på tvers av geografi? Nå har legen I Norge fått sitt eget lukkede fagnettverk. Norsk Helseportal legens karriereverktøy som forenkler oppgaver og samler alle legene I Norge. Alt på et trygt sted, bare for leger. Alle profiler I nettverket ekte identiteter, og består kun av leger som verifiserer seg med bank-ID og sjekkes opp mot helsepersonellregistret. Norsk Helseportal forenkler administrering av kurs, gruppeveiledning, har egne fagforum og egen kommuneoverlegeside for fastlegene, pluss mye mer. Registrer din profil på NorskHelseportal.no.